gamle dager, og da mener jeg i gamle dager, altså ikke når jeg var ung, men lenge før den tid, så var det ikke så vanlig med fagforeninger. Og når jeg nå straks skal lese dagens bibeltekst, så er det kanskje noen som mener at det burde det absolutt ha vært. Men ser du, han som er hovedpersonen i dagens bibeltekst, er tydeligvis helt uenig. Og jeg skal lese teksten med en gang, sånn at det ikke er tvil om hva jeg snakker om. Det er altså Jesus som forteller det som kalles en lignelse. Han bruker en eksempelfortelling. Han forteller en historie som ligner på noe som menneskene på den tida, altså for 2000 år siden, kunne kjenne seg igjen i. Lignelsen om arbeiderne i vingården. Det står i Matteus si bok i det 20. kapitlet, vers 1-16. For himmelriket er likt en jordeier som gikk ut tidlig en morgen for å leie folk inn til å arbeide i vingården sin. Han ble enig med arbeiderne om en denar for dagen og sendte dem av sted til vingården. Ved den tredje tima gikk han ut igjen, og han fikk se noen andre stå ledig på torget. Han sa til dem, «Gå bort i vingården, dere også. Jeg vil gi dere det som er rett.» Og de gikk. Ved den sjette tima og den niende tima gikk han ut og gjorde det samme. Da han gikk ut ved den ellevte tima, fant han enda noen som sto der, og han spurte dem, «Hvorfor står dere her hele dagen uten å arbeide?» «Fordi ingen har leid oss», svarte de. Han sa til dem, «Gå bort i vingården, dere også.» Da kvelden kom, sa eieren av vingården til forvalteren, «Rop inn arbeiderne og la dem få lønna si. Begynn med de siste og gå videre til de første.» De som var leid inn med den ellevte tima kom da og fikk en denar hver. Da de første kom fram, ventet de å få mer, men de fikk også en denar. De tok imot den, men murra mot jordeieren og sa, «De som kom sist har arbeidet bare ei time, og du stiller dem likt med oss, vi som har borret dagens byrde og hete.» Han vendte seg til en av dem og sa, «Venn, jeg gjør deg ikke urett. Ble du ikke enig med meg om en denar? Ta det og gå, men jeg vil gi han som kom sist det samme som deg. Har jeg ikke lov til å gjøre som jeg vil med det som er mitt? Eller ser du med onde øyne på at jeg er god? Sånn skal de siste bli de første, og de første de siste.» Det aller første jeg leste, det første verset, det var altså «For himmelriket er likt en jordeier». Himmelriket, Guds rike. Og dette er altså en fortelling som har som hovedhensikt og ikke gjøre noe annet enn det den sier at den skal gjøre. Fortelle noe om hvordan det er å være nær Gud. Være i Guds rike, i himmelriket. Der gjøres det ikke forskjell på mennesker. Det er ikke sånn at den som har vært kristen omtrent hele sitt liv og har arbeidet hardt for Gud, den personen får ikke noe mer eller mindre enn den som blir frelst, blir kristen, tar imot Jesus på dødsleiet. Det er fantastisk å tenke på. Det hadde som sagt vært fagforeningsmat i våres moderne tid. Men Gud tenker altså annerledes. Vi blir ikke belønnet ut ifra det vi gjør. Vi blir ikke frelst ved å gjøre masse godt og fint. Men vi blir frelst ved å tro. Kun ved å tro. Og trua kommer ved å høre om Gud, ved å høre forkynnelse, altså høre om det som står i Bibelen, høre om hvordan Jesus var og er. Og dette er det bare den hellige ånden som kan åpne for oss i hjertene våre, sånn at det får konsekvenser for og innvirkning på sjela våre. Og i sjela, der lever tankelivet, der lever følelseslivet, og der lever viljelivet. Og der trengs det i mitt liv en solid opprydding. Senest i går så opplevde jeg hvor kort den hellige ånden har fått kommet i arbeidet med sjela mi. Jeg snakket med en nær bekjent på telefonen i går kveld,
Og på et øyeblikk så vikler jeg meg inn i noe som jeg i ettertid overhodet ikke ønsket å være en del av. I natt i 3-4-tida så våkna jeg av en drøm. Jeg var altså kommet i en heftig diskusjon med en av naboene i borettslaget der jeg bor. Og det var overhodet ikke behagelig. Og så tenkte jeg, hva er greia? Jo, det var altså en drøm, en parallell til det jeg opplevde i telefonsamtalen. For 3/4 år siden så var jeg veldig opptatt av at jeg ville gjerne være ydmyk. Og så ba jeg til Gud om å bli gjort ydmyk. Men hvordan i all verden blir jeg og du ydmyk? Jo, ved å bli ydmyka. Ved å ydmyke oss. Ved at jeg ydmyker meg. Og det er det bare den hellige ånd som kan gjøre noe med. Å ydmyke meg, det betyr for eksempel å gå tilbake, ordne opp i ting, be om unnskyldning og tilgivelse. Det er noen gang veldig ydmykende. Så hva er poenget i forhold til det jeg har lest? Jo, poenget kan være at et menneske som har vært kristen hele sitt liv, kanskje i 80-90 år, er sannsynligvis kommet mye lenger i for eksempel prosessen med å bli ydmyk enn jeg, som kanskje begynte den prosessen ikke før jeg var 65 år. Men det betyr ikke at Gud ser med mindre milde øyne på meg enn på den som har hatt et helt liv på seg til å jobbe med sjela si, til å la den hellige ånd jobbe med sjela si. Og det er litt godt å tenke på. Vi er alle like innenfor Gud, uansett hvor lenge den hellige ånd har fått lov å jobbe med sjela vår. Ha en velsignet flott søndag. Thank you.